er flott, vennen. Hva er grønt, lukter fælt og elsker å bo på søppeldynga? Masse herlig stinkende søppel. Dette stedet er perfekt. Slim og slam og sure tær. Ekliene er her. Ja, ekliene. Og nå må de få seg venner. God dag, alle sammen. Så de kan bli stinkeby for alltid. Hallo. Trommester. Disse folk må spise søppel. Det er jo ikke rart dere ikke vil hive innpå. Det er bare å holde seg fast. Dette eventyret kommer til å bli fantastisk. De skal bygge et paradis her på søppeldynga. Farvel, søppeldynge. Hallo, spa-paradis. Mine herrer, start bulldoserne! Noen sier at vi er for grønne. Og så ber de oss om å dra. Sammen klarer vi helt sikkert å unngå det denne gangen. Ja! Basert på de bestselgende bøkene av Erhard Diegel. Romvester? Romvester lander bare i Amerika. En film for hele familien. Drage! Drage! Og så da? Ekliene, velkommen til søppeldynga. Ikke smak på sandkorn. Bare ekliene kan gjøre det. På kino 5. november.